Jeg tenker VIPS er noe som er noe veldig mange har et sterkt forhold til. Og noe som alle bruker, og noe som alle kan bruke. På den måten så tenker jeg liksom at det må være enkelt, og det må være ikke for komplisert. Og noe som på en måte gir følelsen av at alle kan få det til. Jeg tenkte først på liksom, hva er lyden av penger, kroner som klirrer, alt mulig sånn, kasseapparat. Og det føltes umiddelbart litt feil. Så jeg tenkte egentlig litt mer bare på hva er følelsen jeg får når jeg vipser. Hvilken følelse skal du på en måte sitte igjen med? Og for meg så er det egentlig en sånn check. Den type lyd som det der. Så setter jeg da mikrofonen oppå der, og så tenker jeg bare, kanskje det kunne være noe? Sånn som jeg ser for meg VIPS, så er det liksom enkel ting å utføre. Det er friende enkelt. Som påvirker veldig mange, så det, liksom, det burde være en enkel melodi. Så da begynte vi å jobbe med liksom... Litt renere der. Og så den... lyden der. Hei, jeg heter Thomas, og jeg har laget lyden av VIPS. Prøv å trykke på knappen, og så... Hvis det er, nå vipser jeg deg penger igjen, det er det jeg gjør. Ja, tar den. Ja, ikke sant? Nice. Mm. Nå som jeg så hørte den der... Ja. Den check-lyden synes jeg er veldig spennende, men den er jo også litt sånn underlig. Også så litt sånn spent på hvordan den ville fungert i praksis, da. Jeg synes det er veldig interessant å teste den nå, for nå begynner det å få en feeling, blir det litt mye, er det... masse som skjer, har du noe mest intensitet med liksom lydstyrken til de? Vi har sittet og laget mange forskjellige kombinasjoner. Mm. Og det kan du også teste nå, ikke sant? Ja. Ja, nei, vi gikk jo en runde etter det møtet. Og da var det litt tilbakemelding på at den lyden ikke satt helt, og da går vi litt videre på å finne noe som kanskje er en mellomting mellom den check-lyden vi hadde og en lyd som kan være basert på den melodien vi har hatt, da. Hele seansen skal føles ut som på en måte ikke tar meg så mye tid å høre, men jeg får med meg hele beskjeden. Så jeg spilte den av litt sakte, og så speedet jeg den til sammen. Og da til slutt så endte det opp med den her da. Og så lagde jeg også en kort versjon av den. Som er bare litt mer sånn punktum. Meg som en musiker, eller kunstner, eller komponist, føler meg litt sånn, ok, hva er det du klarte å få til, liksom? Men samtidig så er det liksom, hvis man tenker på hele reisen, alle tankene, alle liksom, ja, testforsøkene man har gjort, så føles det også veldig riktig at vi endte der. Det var det.